x1, y1, komma, x2, y2, komma, helt opp til xn, yn. Og det her er altså observasjoner. Det er det det faktisk dreier seg om, så kapittel 7 er på en måte veldig nært beslektet med kapittel 1 som vi startet med. For da har jeg snakket om observasjoner, og da definerer vi forklaringskraften. Forklaringskraft, eller også forklaringsgrad, er det noen som bruker. R i andre er lik 1 minus SSE, del på SST. Hvor, og så skal jeg prøve å sette det her på en linje, hvor, eller rett overfor hverandre, SSE er lik. Er det noen som husker i hodet hva SSE var per definisjon? La oss starte med hva det står for. SSE står for sum square error, slik at det er en sum, og dette er en sum sigma. Square, for det er i andre, og error, avvik. Og hva er det avvik mellom da? Yi minus yi hatt, ja. Med andre ord, det avvik mellom observasjoner på ene siden og hatt, som er estimat. Bra. Dette er SST. Det er helt lik SSE for error med ett unntak, nemlig hva for noe? Hva skal stå her? Snittet, ja. Snittet av hva? X eller Y? Y, ja. Det er rett. Og det dette betyr geometrisk, for her har jeg geometrisk tolkning også, er det at, hvis jeg ser på side 295, da, så illustrerer vi det, er det at avstand derifra dit er avviket, såkalt residuale. Så dette kalles residual, eller errore. Feilmelding, feil avviket mellom observasjon og estimat. Dette er feil estimat, nei, feil, altså error mellom observasjon og snitt. Og det er en størrelse vi trenger som inngår her. Så dette her har geometrisk tolkning. Og det er nederst på side 295 i kompendiet. Og da har jeg lyst til å spørre et spørsmål. Hva er R i andre et mål på? Hva er det det målet? Hva er det det betyr? R i andre. Ja. Da bruker jeg den definisjonen her, for her er det bare x og y skal til å si. Mellom en x og en y, det kunne vært flerdimensionale sådanne, men det skal ikke vi se på. R i andre er et mål på styrken av samvariasjon mellom
mellom estimat eller prediksjonene y i hatt og de faktiske observasjoner i. Hvilken størrelse i kapittel 1 har analoge egenskaper som R i andre i kapittel 7? Hvilken kapittel 1 størrelse er det jeg tenker på da? Korrelasjonskoeffisienten, ja. For korrelasjonskoeffisienten, kapittel 1, RXY er KF. Den er et mål på hva? Det er mål på linjær samvariasjon mellom disse to karene her, X og Y. Men det her da, her er ikke noe X og Y-en i bildet. Legg merke til det, her er det bare Y-a. Altså, implicit så er det Y, hvis vi setter inn for Y-hat og så videre, så er det for, X-a. Men dette her er egentlig en Y-sammenligning. Så en av forskjellene på den her, er at her er det X-a og Y-a som sammenlignes, i hvor stor grad de samvarierer, mens her er det bare Y-a. Altså, Y observasjon og y-estimat. Altså det er observasjon og estimat, men bare y. Så hvis, og den her er også en analog egenskap da, den er normalisert, og hva betyr det at en størrelse er normalisert? Ja, men det behøver ikke bety at det er normalisert. Normalisert generelt betyr bare at den er begrenset. For den der ligger mellom 0 og 1, helt riktig som du vil si. At den her er mellom 0 og 1, men den her da? Yes, minus 1 og 1. Og begge er normalisert. Men den er normalisert i dette begrenset intervallet. Og den her er normalisert i dette begrenset intervallet. Men begge er normalisert. Begge er begrenset. Så det betyr at hvis den her er veldig nære 1, R i andre, forklaringskraften, hva kan vi si da som en kommentar? Mellom estimat og observasjoner. Når R i andre er veldig nære 1, for eksempel 99. De ligger så seg på linja. Det er helt rett. Da ligger de så seg på linja. Veldig nære. Og den her ser vi her er det 91. Så her er det i ganske stor grad da, at de ligger på hverandre. Det er ikke så verst dette her. Det er litt avvik, men det er ikke 100%, men det er ikke så langt unna heller. Det er ganske bra. Når vi har en tabell, sånn som det her, så kan vi regne ut forklaringskraften. Og det er litt regning. Vi skal vise hvordan det gjøres i prinsipp, om dog ikke alle detaljer. For å regne ut denne, så trenger vi SSE. Og vi trenger SST. Vi trenger begge. La oss starte med SSE-en, den første. Så det vi gjør, vi regner ut her. 1 SSE er lik, pam, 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 pam. Og så regner vi ut her 2 SST er lik, pam, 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 pam. Og da er forklaringskraften R i andre lik 1 minus SSE delt på SST. Og så setter vi inn. Det er strategien. Right?
Man bruker vi definisjonen da. For her må vi nesten gå tilbake til jordas opprinnelse hver gang, altså definisjon. Og det lik. Sum. Alltid formel først. I observasjon minus estimat i andre lik. Tar vi den første. Hva den første observasjonen da? Nå snakker vi tal, for her det formel, og nå snakker vi tal. Hva den første observasjonen? Hvis vi setter inn en formel til først da, det blir sånn yi minus, og så setter vi inn for y hat. Må ikke skrive den på tavla da. Men vi har den her. Y hat, det jo minus alfa hat. Skal det stå minus eller pluss? Opp med handen, alle som mener skal stå minus. 5, 6. Alle som mener skal stå pluss. 2, 3, 5, 6 der er. Minus, og står egentlig en pluss der, blir minus. Minus og pluss gir. Ja, bra. Så jeg vet ikke hvem hvem som hadde rett, de som har pluss eller minus. Det skal stå pluss der, for det pluss som inngår i regresjonslinja, da det pluss. Men fordi at du skal trekke fra hele det der, så det må vi ha parentes, og da blir det minus der. Så jeg litt usikker på om vi skal si om begge hadde rett eller begge hadde feil. Men det skal stå minus der, og det skal stå pluss der, det riktig. Og nå setter vi inn tall. For eksempel, det første blir her, yi-en, det observasjonen som lik. På y-en, ja, er 3. Minus, og så setter jeg inn. Hva alfaen? 0,57, og så setter jeg inn alt dette her, og så gjør det her ganske mange ganger. Prikk, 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 og da får jeg etter en del regning, og med en del regning så mener jeg det her. Jeg ser at jeg må sette inn alle disse tallene her. Det litt regning. Da får jeg 74,2. Ja, en strek der, for det ikke dette som er sluttsvaret, og så en strek der. Så regner jeg ut SST på samme måte. SST for Truls er lik summe i lik 1 til n. Yi minus yi bar. Ser dere at den litt enklere? Fordi at y bar, det snittet, så det bare 9,4 hele fjøla. Så denne konstant. Mens denne varierer hele tiden. Så denne er litt mer vanskelig og mer arbeidsom å regne ut. Denne her har en konstant 9,4 hele tiden. Og da får vi etter litt regning 858,4. En strek foran, en strek bak. Og da setter vi inn 1 minus 74,2 delt på 858,4. Og det blir 0,914. To strek bak, to strek foran.
da når vi plotter dette her, så blir det sånn. Og da har jeg lyst til å ha en håndsopprekning. Hvor mange av dere har tilgang til Excel? Opp med hånd. Det er så å si alle. Da har jeg laget en fil, og den ser sånn ut. Og den av dere, og det ligger ute på himmelex.no, det er bare å laste ned. Og hvis vi ser på disse tallene, nei, skal vi se, det her var, ja, det her er øving 7 da. Det her er øving 7, så det har ikke noe med det her, akkurat noe med det eksempelet her å gjøre, for det her var lastebiler og ventetid, og det her var pris og areal, men prinsippet er akkurat det samme. Så vi har altså tabellen, denne her, jeg har bare skrevet inn i Excel, på samme måte som, hvis vi ser på øving 7 da, så vi kan være spesifikk. Jeg tror den siste her. Der ja, det har noe med areal å gjøre. Areal og pris. Kapittel 6, nei, øving 6 i oppgave 6 i øving 7. Så skal vi plotte dette der. Vi skal plotte og lage, for oppgaven her består i å plotte følgende ting. Vi skal lage et plott i oppgave H som plotter regresjonslinja, og jeg har laget en video på det her, men jeg skal også vise det nå, og plotte det her med linje. Og da gjør du det på følgende måte. Dette er tabellen. La oss sjekke at tabellen er riktig først og fremst. Det er 43, 60 kvadrat, 75 kvadrat, 80 kvadrat, 95 kvadrat og 100 kvadrat, 105 kvadrat. Og la oss se om det stemmer med oppgaver. Ja, vi ser at det stemmer. Jeg har bare skrevet inn disse tallene her. 43, 60 og så videre. Så markerer vi det. Og så går vi på insert, tror jeg det var. Og der er noe som heter scatter. Trykker vi på den, så har vi den lineære linjen her. Denne første. Oi, den kommer ikke opp. Hva rart. Prøver vi en gang til. Sånn. Insert. Scatter, linjær. Der kommer den. Så dere hva jeg gjorde? Hvis dere ikke fikk det med dere, kan bare gå og se videoen igjen. Og jeg lager en egen kort video på 2 minutter, som viser akkurat det samme. Så, når vi skal tegne noe regresjonslinjer til den der, så markerer vi disse her punktene. Da bare klikker du på punktene. Klikker sånn, så har vi alle punktene markert. Oi, sånn. Kommer bort til en feil knapp. Da er alle markert, og så høyreklikker du med musa. Høyreklikker på høyreknappen. Og da er noe som heter trendline. Og trendline, da kommer denne opsjonen opp, og da velger vi linjær for det vi skal ha. Og der ser vi akkurat det dere sa her fremme et sted. Det er andre ting her i verden enn rette linjer. Det kan være kvadratisk regresjon, eksponensiell regresjon, polynomial regresjon, og logaritmisk regresjon. Og alle disse her ligger innebygd i Excel. Så det er mye mer i verden enn det vi har lært i statistikken, men vi har lært det grunnleggende, og det, når vi først kan linjer, så er det enkelt å generalisere til mer kompliserte situasjoner. Så har jeg lyst til at dere også skal ta display equation on chart, og tikk av også display R-square on chart. Og det er denne. Og så close. Og da ser du at vi fikk denne opp, så vi kan styre og justere sånn som vi vil. Kanskje vi skal ta den litt større. Da markerer jeg det her, og så går jeg på home, og tar boldface, og så tar jeg litt større, 14, 16 kanskje. Sånn. Og der har vi linja vår. Der har vi R i andre, her er det 94. Så det var enda bedre forklaringskraft. Og her har vi faktisk ligninga for å svare faktisk da på en av øvingsoppgavene, så vi kan bruke Excel til å sjekke.
Så det bare å printe ut den der, lage litt fin da, lage den med litt, for det viktig å tegne på hva som på x-aksen her, det areal, og her det pris. Og lage gjerne overskrift og sånne ting. Hvis du da går på layout her, på chart tools, og så det layout, og så går det på title, og så center, og så kan vi skrive pris vs areal, for eksempel. Kommer det sånn? Så går vi på axis title, tar vi for eksempel vertical, nei, det trenger vi ikke gjøre. Vi kan ta title, og så tar vi horizontal, så tar vi hva vi skal kalle det her da, pris. Sånn. Og så kan vi skrive også kanskje her, for det her er jo i 1000 kroner, i 1000 nok, sånn. Og så kan vi gjøre tilsvarende der nede. Da går vi på title, horizontal, below, og så skriver vi areal. Sånn, og så må vi flytte den her litt bort, og så kanskje vi skal justere den litt. Men det kan dere gjøre selv, og så printer dere den ut og legger det i øvingen. Da vi ferdig. Det var det. Statistikk 1 ferdig. Dette var det vi skulle snakke litt om. Videre fremdriftsplan. Torsdag 10. april. Frem til klokka 2 nå, så skal vi bare bli ferdig med pensum, det rakk vi. Hurra! Så foreslår jeg at det et forslag, og så går jeg gjennom forslaget mitt, og så kan dere høre og si hva dere syns, og eventuelt komme korrigeringer eller endringer. Det da at på tirsdagen, som i påskeuka, og jeg ser for meg med et massivt oppmøte fra studentene som sier, det blir full sal, så kommer jeg til å gå gjennom fjorårets hovedeksamen. Og da gjør jeg det på de to forelesningstimene, og så har vi øvingstime på vanlig måte, for at øving 7 såpass lang og vanskelig at den må vi beskytte i den forstand at vi må være der i og Galina og hjelpe dere, for den er like hot som noe annet. Og la meg si sånn som jeg sa her i pausa, det da at i fjor så hadde vi ikke regresjon, det har vi i år på pensum. Regresjon er pensum i år, og det er da ganske sannsynlig at det kan bli aktuelt 9. mai. Og det vi har å øve oss på er øving 7, derfor så må vi gjøre øving 7 på en god måte. Da liksom har dere en feeling med hva dere kan forvente dere, eller hvor lite eller hvor mye dere kan forvente dere. Blir det filmet? Ja, det blir filmet. Det er ikke bra for oppmøtet, tror jeg, men sånn er det nå i filmet. Folk tar med iPaden på påskefjellet. Så tirsdagen etter at dere kommer hjem fra påskeferie, så fortsatte vi å gjøre eksamen 2013 fra i fjor, og jeg går gjennom på tavla. Det som viktig at dere kommer og møter opp på timene her, da at jeg får veldig mange spørsmål om at jo, jeg fikk jo rett svar, jeg har sammenlignet med fasiten, og likevel så har jeg fått mye trekk. Ja, det stemmer. Ofte blir det sånn. For jeg ser da at en del får svar fordi at de har gjort dobbelt feil av og til. Så den ene feil slår ihjel den andre. Det har skjedd flere ganger. Og da får du veldig lite poeng. Selv om du har fått rett svar, så er ikke det så viktig for meg. Hvis du har gjort veldig mye feil, dobbelt feil som gjør at du tilfeldigvis får noe i nærheten av svaret, så betyr ikke det så veldig mye. Og dere må også forstå det dere har gjort. Hvis dere bare smeller opp svaret i en puff og en smell, og så er du ferdig, og så sier bare at det her er R i andre, det er lik 91,4, og så har du ikke alt det her, da blir det ikke så mye poeng. Derfor så er det viktig at dere kommer for jeg skal forklare hva jeg ønsker og forventer og håper at dere skal svare på eksamen. Det sier på disse dagene her når jeg går gjennom.
Og jeg har jo rettet 200 eksamener da, fra I fjor, og da vet jeg hva folk har trøbbel med, og hva folk tror de kan, og tror de har fått poeng for, og som de ikke har fått poeng for. Og sånne ting kjempegunstig for dere å vite. Og det får dere vite når dere kommer. Så det øving på vanlig måte der, og det her siste dagen. Og det hele businessen. Ja, vi har 3 timer da, eller 3 dobbelttimer, så totalt 6 timer da. Og det må jo være greie, for det var en 4-timers eksamen. Hæ? Jo, det kanskje det, men da får vi litt god tid da. For det kan hende jeg sniker en liten repetisjon da, innimellom. I tillegg, så det godt å ha litt god tid da, får vi heller ta oss fri siste timen da. Nei, det ikke bare 2013-eksamen som aktuell for oss nå 9. mai. Det det definitivt ikke, men det bare den I rekke å gå gjennom. Så de andre eksamenene som vi finner også ved å trykke på sånn, materiell for emne, dokumenter, og så går vi her på gamle eksamener. Her står det eksamen fra 2012. Og så det hovedeksamen som vi skal gå gjennom da, for 2013, og så det en konteeksamen. Nei, og så en hovedeksamen I 13, og så en konteeksamen fra 12, men den ble avviklet 10. januar I 13, selv om det var fra 12. Så 2 øverste, det hovedeksamen kont, hovedeksamen kont. Ja, spørsmålet I matta så var øvingen veldig viktig, og blir det samme her? Ja, den blir enda viktigere. Her. Det går nesten ikke all. Nei. Men det betyr da at regn igjennom øvingene en gang til. Men før dere gjør det, fullfør øving 7, for den viktig. For den har med regresjon å gjøre. Så regn igjennom øving 7, kom på øvingstimene, og regn igjennom øving 7. Jeg kan nesten garantere dere, det får dere betalt for, altså. Tirsdag 29. april. Nei, da kan vi ha... Da har vi fri, tenkte jeg. Det jeg tenkte da, å skvise inn en spørretime, men jeg skal komme tilbake til spørretime, tidspunkt for det. Slik at I stedet for å ha alle siste forelesninger og skvise det siste ut av ting, så vil jeg heller ha en spørretime rett før. Vil dere ha det? Ja, da skal jeg komme med datoer for det. Og forslag til dato. Man skal bare tenke litt på det, så få litt feeling med det. Så kan jeg legge det ut på Facebook etter hvert, når vi har bestemt oss. Man kan bare høre hva dere sier. Skal vi se her. Maja, det der fredag, 9. mai. Det ikke det som dagen vår? Første dagen. Men, og det første eksamen Men skal vi ha spørretime da? Vi kan for eksempel ha det mandag eller tirsdag 6. mai. For eksempel. Klokka 13 eller noe sånt. Vi kan forslage da, så kan dere tenke på det. Spørretime. Og til dere I Kristiansund så kan vi ta en egen spørretime der oppe. Så det kan vi diskutere, vi kristiansundere kan diskutere det etterpå. Men la oss ta det her nå først. Spørretime. Forslag. Så skriver vi mål her da, først. Forslag tirsdag, eller vi kan ta forslag sånn 5. mai klokka 13. Eller 6. mai. Det mandag og tirsdag det her da. 13.00. Eller for så vidt også onsdag, kan det greit få med da? Men da får vi litt lite tid foran. Kan ta det som et eksempel, 7. mai. Bare for å få en feeling. Hvem vil ha 5. mai opp med han? Ja, ok. Skal vi ha, kan vi også ha. Det må da bli 2. mai da, fredag 2. mai.
For torsdagen i 1. mai, ja. Det rød dag. Så det må eventuelt bli, da, hvis vi kan skvise inn det her, en fredag. Ja, jeg kan skrive opp som et ja, det går ikke an å ta hermetegn der, det hermetegn nedover, mener jeg. Men det fredag, ja. For torsdagen, da, i 1. mai. Bare for å få en feeling, hvem stemmer på fredag 2. mai? En, og sånn cirka. La oss si at jeg ikke så noen, så var det to. Hvem vil ha mandag 5. mai? Opp med han. Høgt oppe og hold lenge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvem vil ha fredag, nei, tirsdag 6. mai? Skal vi se. Høgt oppe og hold lenge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hvem vil ha onsdag 7. mai? Opp med han. Ingen som tør å være alene. Null. Ok. Da kan vi ha det her. Sånn. Sjette mai. Skal jeg prøve å huske på det, og så kan jeg skrive det på Facebook så dere har det. Og det er kun dem som er her som stemmer rett, og så skal jeg snakke med kristiansunderne for seg selv, slik at de kan få sin egen time når de ønsker, når de bestemmer. Ok, hvis vi tenker oss om noe, nå er vi her 10. mai, nå har vi 1, 2, 3, det er 4 uker, altså det er en måned til eksamen. Det er det første eksamen, dere. Hvordan vil dere disponere tida? En måned, 4 uker. Hva skjer nå? Ok, vi starter med ferie. Ok. Først innleveringene, det er viktig. Både i statistikk og andre fag, det er det viktigste. Få dem inn. Og så når det er gjort, la oss si at altså vår innlevering er jo her da. 28. Når de andre innleveringene er omtrent samtidig. Ja, ok. Så da har vi den uka her. Så vi har en uke. Så har vi egentlig to hele rene uker da. Før første eksamen. To hele rene uker. Etter siste innlevering 28. Hvordan vil dere disponere de to ukene? En uke. Ok, så ta første uka litt om på alle fag, ja, og så siste uka på statistikk. Ok, så statistikk blir den uka her da. Ja, og så har dere en uke der til neste eksamen. Og så en uke der til neste eksamen, omtrent. Og den uka her da, den blir spredt litt ut på alle fagene. Ja. Men når det gjelder statistikk da, hva vil dere gjøre? Regne øvinger, eller eksamen, eller begge deler? Vi har en hel ren uke for statistikk, og vi har 7 øvinger. Det betyr at hvis vi gjør en øving om dagen, så kommer vi gjennom alle 7. Men, vi har også, hvor mange eksamener har vi? Hvor mange eksamener har vi i gamle eksamener? Vi har 1, 2, vi har 4 eksamener, gamle eksamener, som vi kan se på. Ja, altså vi har 4 eksamener, andre eksamener, og så har vi 4 gamle statistikkeksamener, begge deler. Men da betyr, hva gjør vi da? Altså, da må vi, hvis vi skal greie å komme igjennom det her, det er kanskje litt ambisiøst, ja, det tror jeg. Så når det gjelder øvingene, så gjør dere de oppgavene som dere har mest trøbbel med, og de gjør dere sammen med å løse forslaget. Men jeg kunne ha tenkt meg at dere har gått gjennom alle disse øvingene her, og særlig i hvert fall en dag,
så tar dere simulerende eksamen. La oss si, jeg foreslår da, at dere den datoen her, mandag 5. mai, så setter dere av 4 timer, tar tida på dere selv, og dere får ikke lov å bruke løsningsforslaget, de 4 timene. Så simulerer dere en eksamen, og så retter dere dere selv, og så skal dere få vite litt rette kriterier med meg etterpå. Og da er dere deres egen lærer, og så kan dere velge om dere er snill eller streng, det er dere som bestemmer, men dere skal få vite det sånn noenlunde, da, for de er offisielle kriteriene, da, de er såkalte presentpoengmetoden. Ja, det kan du si, men så det er bare en feeling dette her, bare for å få. Hva dere tror om det? Skal vi si en deal da? Og så kan dere høre hvordan dere selv har gjort det på eksamen, når vi kommer på spørretimen 6. mai. Så her er det prøveeksamen. Her blir det prøveeksamen, altså mandag 5. mai. Prøveeksamen. Ok, og da tror jeg skriver sånn som det her. Kandidat, eksamenskandidat. Kandidat. Deg, sensor. Det samme, deg. Du er både kandidat og sensor. Så 5. mai har vi en prøveeksamen. Skal vi bestemme oss hvordan eksamen vi skal gjøre da? Skal vi se litt på det, så vi er litt koordinert. Da går vi igjen til front her. Nå gjør vi hovedeksamen da, på forelesningene. Så det jeg foreslår, det er det at vi gjør... ja, jeg lurer på da, om vi skal ta... jeg lurer på om vi skal ta den der i, konten fra, som var gjennomført 10. januar 2013. Hva dere tror om det? Den er relevant. Den er relevant. Så den der. 10. januar 2013. Jeg kan skrive opp dette her på Facebook, slik at dere har det. Kont 10. januar 2013. Det er konteksamen. Vi skriver det her på Facebook. Og det blir denne. Vi skal se litt på den her da. Det er 16 gode sider, ser jeg. Først er det sannsynlighetsregning. Det har med aksjer å gjøre. Så det er økonomer her i verden. Så det blir normal logistikk, og det er transport- og logistikkansvarlig for åpningsuka for studentene ved høyskolen i Molde. Der ser vi den. Det er logistikk, altså. Så er det utgifter, og det er fortjeneste og mye rart. Så er det oversikt over sannsynligheter og normalfordeling. Ok. Litt tegning av grafer, tror jeg det. Areal under grafen. Den kan vi nesten svare på strak arm. Hva er areal under grafen? En, ja. Hva er areal under grafen til en standardisert tetthetsfunksjon i Z-verden? Hva er areal under i Z-verden? Hva er areal under i Z-verden til en tetthetsfunksjon f av Z? En, ja. Og hva er arealet under i x-verden? 1. Hva er alltid arealet under en tetthetsfunksjon, uansett hvordan verden vi er i? 1. Bra, da har vi løst det. Ferdig. Dette er ikke noe folkegrett, det. Sentralgrensesetninga, ja. Den må vi kunne. Sentralgrense. Økonomi og logistikk har greit å blande begge deler. Det er feilleveranser i Stockholm. Feilleveranser i Stockholm, og det er Bring som er i Stockholm. Både logistikk og økonomi i en herlig sammensurium, sammen med sentralgrensesetninger. Da har vi en deal. Denne
eksamen har vi mandag 5. mai. 4 timer, og det er ikke lov å jukse. Så får dere ansatte eksamensvakt hvis dere vil, altså. Ok, jeg legger ut det her på Facebook. Bli her gjerne etterpå. Det er mange nye øving 6 som er ferdigrettet, som ligger på første rad. I og Galina, bli her i neste time og hjelp dere med øving 7 og regresjon.